Request! Så jeg fikk en request på Before I Wake. YouTube-kanalen Movies and Other requesta den videoen her. Det vil si, requesten var faktisk et førsteinntrykk. Men så tenkte jeg, førsteinntrykk, ja, Before I Wake, ja, men det hørtes kjent ut, bare, ja, den har jeg sett, gitt. For den er på Netflix. Så her er min anmeldelse av Before I Wake. Before I Wake er en drama, fantasy, horrorfilm med Kate Bosworth, Thomas Jane og gutten fra Looper, eller Jacob Tremblay. Regissert av Mike Flanagan, som også har laget Oculus, Ouija, Origin of Evil og Hush. Hush, som jeg for øvrig har anmeldt. I korte trekk handler Before I Wake om et par som adopterer en gutt, en noe spesiell gutt, fordi at han har den egenskapen at det han drømmer, det blir til virkelighet i vår verden mens han sover. Akkurat handlingen kan jeg dessverre ikke si så grusomt mye mer om på grunn av spoiler og sånn, men jeg skal prate litt om filmen. Mye av tematikken her dreier seg om tap og takling av tap. Filmen er en ganske god blanding av fantasy og skrekk på en ikke supervanlig måte, vil jeg si. Den har noen koselige scener, men den har også noe ganske creepy imagery. Et par scener som er ganske creepy. Jeg synes den utforsker noen interessante temaer på en litt annen måte enn du kanskje har sett 1000 ganger før. Og så er det også litt kult at det dreier seg om søvn og drømmer da, for at alle drømmer jo, ikke sant? Så det er veldig relaterbart. Det kunne vært utforsket mer. Det er mye i filmen som kunne vært utforsket mer. Så en oppfølger hadde passet bra. Jeg liker filmen ganske godt, men styrken til filmen er på en måte ikke skrekken, men mer den underliggende historien, dramatikken, eller hva du vil. Den er på sett og vis litt snedig, synes jeg. Skuespillet er jevnt over bra. Jeg likte Thomas Jane litt ekstra godt i den her. Jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg synes han spiller seg meg sånn snill og veldig sånn her. Ja, jeg bare liker den her. Noen husker kanskje at han spilte The Punisher for noen år siden, etter Dolph Lundgren, før hele denne her Shared Universe-greia. Kate Bosworth er flink også, men det er Thomas Jane som liksom stakk seg ut for meg akkurat her da. Jacob Tremblay gjør jo en grei jobb, synes jeg. Noen ganger er han litt ekstra flink. Det er skrekk som sagt, litt skrekk. Jeg synes ikke det var så veldig skummelt, egentlig. Ser for meg at det kanskje er en del folk som vil dette av litt på noen av skrekkscenene, noen steder i filmen, men jeg er ganske sånn aksepterende når det kommer til sånne ting da. Score, jeg tror med noen tweaks, som ikke jeg vet helt hva, den filmen har vært ekstra bra, men den er liksom litt sånn lettbeint, samtidig som den egentlig ikke er det. Jeg vet ikke helt hva, altså, jeg har litt vanskelig for å beskrive det. Det er mye som kunne vært utforsket mer, så det kunne vært en lengre film, men heller oppfølgere, synes jeg. For det er mye potensial her. Men score, 7 av 10 til Before I Wake. Har du sett Before I Wake? Synes du at den var skummel? Synes du at den var bra? Kommenter gjerne, for abonnere, kommentere, like eller dislike. Abonnere kan du gjøre her, og så kan du gjøre resten der. See you later, alligators.